Så er du mod Swish? Jo. Det gør du. Jo, ja. Det gør jeg. Men en hjortrandsylt, er det mye sukker i det? Du kan få smake på den. Nej, men jeg er diabetiker. Ja, det er 35%. Ja, men jeg tenkte å kjøpe et sånt lille glass. Nej! 20% er det. Ja, det var jo bra. Kan jeg ta et sånt glass? Til? Ja, kjøp et sånt av deg. Ja, visst får du gjøre det. Ja, du har en sånn Swiss kai. Ja, ja, ja. Jeg legger den her. Går det på? Ja, ja. Da får du vel gå dit? Ja. Hvor går forsendingen? Jo da, det er bra. Du hinner gjøre litt så lenge. Det er smart. Det er rett smart. Man måtte utnytte tiden. Ja, det får man da. Ja, det är ju
Hun går for salgningen. Det er okay. Ja. Vi kommer nu, vi har sørt med tog, det er alle ude. Så kommer jeg lidt akkurat. Var det bare? De har tagit tåget allihopa. Ja. De kommer väl så små. När kommer tåget igen? Kommer de i klockan? Jag vet inte. De har gjort det. Thank you.